Utviklingen i barnevernet er svært urovekkende. Høyre tar situasjonen alvorlig, og derfor så er vi åpne for å vurdere de ulike forslagene som legges frem i Stortinget. Vi kan ikke si nei til å vurdere forslag som kommer opp når vi samtidig er vitne til hver eneste uke meldinger som viser hvor brutal og omsorgsløs norsk barnevernstjeneste til tider kan være. Dette er et prisverdig initiativ fra Kristelig Folkeparti. For det er, som Kristelig Folkeparti selv tar til orde for, det er helt nødvendig å nå ta grep. Jeg er veldig glad for at Kristelig Folkeparti er så opptatt av barnevernet. Og dette er jo den andre saken om barnevern vi behandler på noen få dager i Stortinget. Det er også den andre saken på kort tid der regjeringspartiene stemmer ned alle forslag som kommer i Stortinget, som har til formål å styrke og bedre barnevernet. Det er bekymringsfullt. Det er bekymringsfullt at regjeringspartiene stemmer ned alle gode forslag som kan være med på å bedre den alvorlige situasjonen i barnevernet. Det er en opposisjon som samler seg mye når det gjelder nødvendige grep innenfor barnevernet. Statsråden sa i salen i går at opposisjonen ikke var enig i de tiltakene og endringene som må til i barnevernet. Det er feil, Og den saken som vi har til behandling i dag, viser nok en gang at partiene på borgerlig side står sammen og er villige til å ta grep når det gjelder å endre situasjonen. Derfor er det synd at regjeringspartiene ikke er villige til å gå med på å se nærmere på forslagene fra Kristelig Folkeparti. I høringen som vi hadde i komiteen, der svært mange fra barnevernssektoren var til stede, så ga de full tilslutning til Kristelig Folkeparti. Jeg hørte ikke en eneste aktør på den høringen som var imot det forslaget. Det er jo også sånn at et samlet barnevern så å si går inn entydig for å styrke førstelinja. Intensjonen i barnevernsreformen var veldig god. Og jeg er derfor litt bekymret når barne- og familieministeren sier at man ønsker seg så lang tid, og det viktigste er å evaluere fordi man tar de riktige grepene. Vi vet jo at det allerede foreligger en FAFO-rapport som kommer med klare konklusjoner. FAFO-rapporten er tydelig på at det er store samarbeidsproblemer, spesielt mellom det kommunale og det statlige barnevernet. Vi ser at Bufetat er i ferd med å bli veldig byråkratisk, og det er en veldig ressurskrevende organisasjon. Byråkratiet der er i ferd med å bevege seg bort fra ungene, og man lager strukturer for strukturens skyld. Regjeringen vet selvfølgelig hva man må gjøre, men regjeringen velger å ikke gjøre det. Opposisjonen er klar på: styrk det kommunale barnevernet, flytt makta ned, flytt strukturen ned mot ungene, bruk ressursene på vern av barn i stedet på barnevernsbyråkrati. Høyre mener at det totale ansvaret for barnevernet på kommunale nivå i en rekke kommuner vil gi et bedre barnevern. Trondheim kommune fikk innvilget en oppgavedifferensiert forsøk i forbindelse med det statlige overtagelsen av de tidligere fylkeskommunale oppgavene innenfor barnevernsområdet. Trondheim kommune kunne vise til at gjennom 4 år som forsøkskommune så var det svært gode resultater. Både fordi de lokale politikerne engasjerte seg i mye større grad, fordi det ble et mye større engasjement om barnevernet, og fordi også penger fulgte med. Jeg håper at statsråden i sitt arbeid vil se på de prosjektene og de tiltakene som faktisk virker, der vi ser at vi får resultater på et bedre barnevern. Det er veldig synd at regjeringspartiene ikke ønsker å støtte de forslagene. Jeg kan ikke annet enn å si at da tar regjeringspartiene seg god tid. Og jeg vet ikke helt hvilke ord jeg skal bruke, men de er i hvert fall utrustet med mye is i magen når de kan sitte på gjerdet og observere krisen i barnevernet uten å foreta seg noen ting som helst. Evaluering, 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 ja, det er det eneste svaret vi får fra regjeringen, og det er veldig synd. Jeg er glad for at forslaget til KrF
får stor oppslutning fra opposisjonen, og jeg ønsker samtidig å fremme de forslagene som Høyre har.